Velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så lørdag den 10. februar, klokka litt over 12, og jeg bestemte meg nå for at, vet du hva, i dag så skal jeg vlogge. I dag så sto jeg opp sånn kvart på 11 cirka, og please prøv å ignorere mine oransje håndflater. Jeg feilet litt med selvbrynning. Så sykt stygt, men Fredrik lå her i natt, og så sto jeg opp litt før 11 for å lage oss frokost, og så dro han på trening sånn kvart på 12 ish. Så den siste halvtime har egentlig jeg bare suttet i sofaen og tenkt på livet. Men ja, det er lørdag, det er helg, det er fri, det er digg, så... Jeg tenkte egentlig bare å lage en vlogg. Og som vanlig skjer det egentlig ikke noe spesielt i dag, men ja, jeg føler at dere liker best vlogger der det egentlig ikke skjer så mye, så ja. Yeah. Men det er i alle fall helt sjukt fint vær i dag. Jeg må visst ikke det, fordi jeg synes det er fint. Se, det er sol, og det er nesten helt blå himmel. Ok, det var faktisk ganske mange skyer borte der. Her er det helt blå himmel, og nei, det er sykt fint vær, så... Men nå skal jeg i hvert fall sette meg litt og redigere en video som har Fredrik filmet i går. Det er en sånn junkyard swap, enten så har den kommet ut, eller så blir det videoen etter den her, jeg vet ikke. Men jeg skal i hvert fall sitte og redigere den nå en liten stund, og så skal jeg etter hvert ta meg en dusj. Og så skal jeg gjøre meg klar for dagen og finne ut hva jeg skal gjøre med livet mitt. Take your time and do your tricks. All I do is sing. Nå så har jeg redigert litt over en time, og PC-en min klikket, så da klikket jeg og holdt på siden, så da sluttet. Jeg har på meg helt Adidas outfit i dag. Fredrik kjøpte faktisk en buks her i går, den junkyard swoopen vi gjorde. Og jeg synes den er så sykt fin, for den sitter liksom så stramt og... Nei, jeg vet ikke, det er bare skikkelig fint. Jeg kan linke buksa under, men den er i hvert fall helt sykt fin. Jeg digger den. Så jeg kan linke den under hvis noen vil sjekke ut den. Men nå skal jeg i hvert fall ta meg en dusj, fordi det føler jeg for nå, så... Nå så har jeg da kommet fra dusjen. Det var dritgodt å dusje og vaske håret, og bare føle seg ren. Og jeg tok meg en genser som var litt for gjennomsiktig, så jeg må sikkert bytte den. Men den var litt satt, den er fra Big Book. For nå skal jeg i hvert fall sminke meg. Jeg vet fortsatt ikke hva planen for dagen er, men det er lørdag, så jeg føler liksom jeg må sminke meg og få den ut av dagen. Så jeg skal gå på badet og gjøre det. Jeg må jo også ordne håret og børste det og sånn. Så vi kan egentlig gå på badet. Yeah. Nå skal jeg bruke Bare Mineral sin Butter Drench Krem. Den her er så sykt god. Har egentlig ikke noe spesielt tørr hud, men den har gitt masse, masse fukt. Og det er bare skikkelig godt å føle at huden bare trekker seg alt på en måte. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kan si det. Nei, er det en ting det er verdt å investere i, så er det ordentlig sånn hudpleie og hudkrem og ansiktsvask og sånn. Fordi man merker faktisk sykt stor forskjell. Jeg i hvert fall, jeg kan ikke snakke på andres vegne, men jeg merker stor forskjell. Er det en ting jeg har lyst til å spørre dere om en stund, men jeg har ikke gjort det, fordi jeg har glemt det. Dere ser at jeg har hår i cirka ned hit. Jeg har egentlig alltid hatt ganske langt hår. Ja. Jeg var liksom den som begynte å grine hvis frisøren flyttet 2 mm kortere enn jeg ville. Så ja, alltid vært ganske opptatt av å ha langt hår. Men nå i det siste har jeg liksom vært litt sånn over it på en måte. Jeg synes kort hår er så fint, og man ser litt mer sånn voksen ut. Og da mener jeg liksom ikke sånn hår hit, for det hadde jeg aldri i livet dusja. Men liksom klitt meg sånn hit, kanskje? Altså, det er jo fortsatt langt hvis jeg gjør det, så jeg vet ikke hvorfor jeg spør. Mange tenker sikkert, oh my god, ingen bryr seg. Men hvis jeg liksom klipper av hit, så er det et stort sted for meg, og så da er det liksom... Bye bye here. Så gjerne si fra hva dere ville gjort, ville dere beholdt lengden jeg har nå, eller ville dere liksom klippet litt? Let me know! Sånn er liksom håret mitt nå, jeg synes det er så... Jeg synes liksom bare det er så kjedelig, jeg har bare lyst til å gjøre noe. Men jeg vet ikke helt hva. Nå skal jeg i hvert fall sminke meg, sånn at jeg får gjort det. Ferdig, og jeg har tatt på meg en ny genser, fordi det er kaldt ut, og jeg gidder ikke å fryse. Sminken ble i hvert fall sånn, jeg tok bare på meg vanlig hudsminke og maskara. Og her ser dere da dagens outfit. Jeg har med en skinnbukse fra Only, tror jeg den er. Og så en genser fra Big Book, Daniel Wellington-klokke, smykke jeg fikk fra Fredrik til jul, og noen ringer fra Hens & Mauritz, tror jeg. Ja. Fredrik har kommet hjem fra trening, han har dusjet, og nå skal jeg han og mamma ut og spise middag, eller... Middag-ish, lunsj, ja. Klokka 15:30, så det er sånn tidlig middag. Så, ja, vi skal egentlig bare dra nå. Jeg må kjappe meg, de venter på meg. Hei! Lengt av sist. Ja, lengt av. Alle sammen må smile med å lage tøvlen din. Hæ? Bare stikk fram hodet, sånn at det blir lyset. Smil, smil! Nei, kjøtt! Take over! Det er liksom... Hello! Hello!
kom hjem fra byen, og nå er vi back in my room. Yay! Så ja, Fredrik ligger der nå, han har pysjbukse. Jeg skal ta meg joggebukse, og så skal vi se på Riverdale. Fordi vi ser på den serien sammen, og så de kommer ut nye episoder hver torsdag. Så vi har ikke sett den enda, så vi skal gjøre det nå. Så vi skal bare se den episode nummer 13, er det? Yes! Jeg vlogger i dag, altså. Det er lyst ut. På grunn av lysene. Nei! Nå så lå vi i senga og egentlig så på film, og så plutselig så bare bestemte vi oss for å dra på kino. Så nå har vi møtt Sindre og Anneli. Anneli følger med på veien. Jumanji. Ja, vi skal se med Dwayne Rock Johnson. Dwayne The Rock Johnson? Ja, og han artige fyren. Kevin Hart. Kevin Hart. Så vi skal spise godis og vet ikke hvordan jeg skal... Og jeg skal kjøpe sour cream snacks. Annonse! Det er ikke annonse. Sponsa av cola. Skulle ønske jeg var det i hvert fall. Yes. Ja, nei, vi skal i hvert fall på kino, så det blir gøy! It's a little bit fun, you know? Parkeringshuset er stengt klokka 12, klokka kvart over 12. We are stuck in the city. Klokka halv ett. Hvorfor er vi sånn? Nå ble jeg sykt irritert. Altså, helt sær biler liksom inni der. Og vi er utenfor. Det var ikke helt planen, altså. Liksom, helt seriøst. Det er liksom stengt. Skal jeg prøve å løfte opp? Nei. Har du noe å si? Jeg skulle gjøre den feilen her på bil, for å si det sånn. Ja, man lærer å si med feil. Nå slipper vi å gjøre det. Vi er låst ut på en parkeringsplass. Ja, det har vært helt uansett ut av det. Jeg er bare sånn. Jeg vil hjem og sove, men det går ikke. Trondheim. Trondheim. Nei, nå snakker jeg med sin mor. Vi har ordnet seg, boys. Yeah! Vi kommer oss hjem. Det kommer en eldre herremann å åpne. Det er jo opplevelse det også, men lærer alt. Nei, jeg skal ikke. Jeg kommer til å gjøre det neste gang igjen. Nei, vi satt jo bare på Burger King. Vi hadde drømt oss bort og koset oss. Og så var det stengt her når vi kom tilbake. Nå, vi har liksom ringt Securitas, Nokas, bilhuset og mange nummer. Men nå tror jeg det ordner seg. Nå fant vi den rette. Ja, så bare lesson of the day. Aldri parker, egentlig. Opplevelse. Oi, det her er skummelt. Bilen er litt for skitten, jeg skal ikke gjøre det. Nei, jeg skal ikke gjøre det, jeg må litt skitten. Skal vi ta et seiersdop? Det var ikke... Håper dere likte videoen her, så snakkes vi neste. Gleder dere. Nå er klokka faktisk 2:05 på kvelden, og vi har endelig kommet oss hjem. Men ja, det ordnet seg til slutt, og ja, man lærer av alt her i livet, så å si. Nå skal jeg i hvert fall ta en sånn her, så skal jeg ta meg sminken, så skal jeg egentlig bare legge oss. Men filmen vi så var i hvert fall skikkelig, skikkelig bra. Jeg husker ikke hva den heter. Den heter noe sånn... Hva heter filmen? Jumanji. Jumanji. Jeg synes det var sykt, og jeg satt liksom og tisset meg ut og freak meg hjert. Det var skikkelig bra, så... Jeg anbefaler alle å se dem hvis dere liker sånn komedier og sånn. Det var med Kevin Hart og Dwayne Rock Johnson eller sånn, så... Etter det dro vi på Burger King, og da spiste Fredrik og Anneli mat. Og jeg spiste en toast nå når vi kom hjem, fordi jeg er på budsjett. Men jeg tror bare avslutte vloggen her. Nå er jo dagen ferdig. Jeg skal fjerne sminken opp i stedet her, så skal jeg legge meg og sove. Så... Ja, og håper dere likte videoen her. Husk å abonner om dere ikke gjør det, og så snakkes vi i min neste video.